Eir Nordby, Røa Strenøy, det ender 1-1 borte mot Kilhemne, men det ser ut som en skuffet gjeng. Ja, vi glad for at vi får med oss et poeng utifra prestasjonen vår. Så det men det skuffende at vi ikke greier å spille opp mot vårt beste. Det jo det vi trener for og jobber for skal skje hver gang. Så akkurat etter en dårlig fotballkamp, så vi veldig skuffet, for vi hadde trodd og hadde håpet at vi skulle få til litt bedre. Mm. Har du en forklaring på hvorfor det blir sånn? Nei. Sikkert en dårlig trener og har litt dårlig økte på i forkant. Men det klart at vi må jo også prøve oss å nullstille når vi gjør mange gode kamper. Vi gjorde en veldig bra kamp sist. Det et tungt lag, og det jo lett å liksom ikke glemme den. Mm. Så blir det sånn at man er en god flow, og så tror man at det liksom går litt av seg selv, og det gjør det aldri. Så vi må ta med oss den erfaringen også, at det må nullstilles, og så må det jobbes hardt for å prestere igjen gang etter gang etter gang. Det høres ut på sammenheng som du har ropt en del det siste. Ja, det har jeg gjort i 25 år. Så noen ganger så ryker det litt innimellom, men den skal komme tilbake igjen. Dere tar ledelsen 1-0 i første gangen og leder til pause, og da bør man vel klare å holde ledelsen hele tiden? Ja, vi ikke bare holde inn, men vi produserer en del andre sjanser også som kanskje vi bør sette, som gjør at kampbildet kan bli litt annerledes, men vi gjør ikke det i dag, og når vi slipper inn et mål etter å balta på egen halvdel, og de utligner, så blir det tungt i en ellers litt sånn rotet og tung, kladdete kamp for oss. Så et poeng, det er i og for seg greit å ta med hjem. Dere er fortsatt serieleder, og de var under streken, så dere var jo store favoritter selvfølgelig. Hva som egentlig gjør at de klarer å komme dere? Ja, men sånn er det. De jobber med nebb og klør for å overleve, og det er jo klart at samtidig så er det sikkert litt ekstra boost også å møte serielederen. Det husker jeg selv, når vi var i samme posisjon som Kilhemne. Og da yter man enda litt mer, og så blir det litt sånn skuldre og litt stress for et ungt fremadstormende Røa. Men dette skal vi ta og bruke for det det har vært med å ta med oss nyttig erfaring videre. Dere kunne jo sikre oppbruket i helga faktisk i morgen, hvis dere hadde vunnet her og Åsane ikke hadde vunnet. Det kan vi gjøre fremdeles, så hvis Åsane taper så har vi rykket. Men uansett hvordan det går i den kampen i morgen, så er dere jo serieleder. Ja. Og da har dere fortsatt alle mulighetene i deres egne hender. Ja, det har vi. Hvordan blir det de to siste kampene av sesongen? Nei, altså det viktigste er at vi får to, altså en perioden her nå med god trening. Og så skal vi bruke denne kampen for det det har vært, og så skal vi ha kvalitet på de øktene vi skal gjennomføre, og så skal vi være godt rustet til de to gjenstående kampene. Så det er det som er målet nå, at den siste perioden nå, den skal være veldig god kvalitetsmessig. Mm. Med en god trener så bør jo det gå i orden. Jeg hører litt med assistenten, men så kanskje han kan overta. Men et opprykk, alle forventer jo det, og det gjør kanskje dere selv da. Men hva vil det bety for klubben å ta et så kort opphold i første divisjon som mulig? Ja, altså det, for alle klubber og alle lag som rykker opp, så betyr det enormt mye. Det er jo en målsetting som vi har satt oss før sesongen. Det gjør vi jo foran hver sesong, og skal man lykkes med en målsetting i et sånt lagarbeid som fotball er, så er det enormt, og så faller det litt ekstra med ressurser og sånn også i kjølevannet av et opprykk, så det vil bety egentlig alt for klubben det. Mm. Jeg leste artikkel etter nedrykket var klart i fjor, at du var spent på hvordan det skulle bety for klubben sånn økonomisk og administrativt. Kan du si litt om hvordan året har vært? Året har vært, dette året har vært egentlig veldig bra. Vi har jobbet hardt og hatt en tydelige, klare prosesser, både på administrativ side og sportslig. Fått inn en veldig sunn og bra gjeng som har jobbet bra. Vi
vi har en veldig bra hverdag, mye bedre enn i fjor. Så dette ser egentlig veldig bra ut. Helt til slutt, Geir Nordby, du har vært i Røa, som du sier, 25 år, og var med på forrige gang. Røa rykket opp i år 2000, var det det? Ja. Da som assistent. Hvor lenge fortsetter du? Hva sa du? Hvor lenge fortsetter du i Røa? Nei, det vet jeg ikke. Så lenge jeg føler jeg kan bidra, og så lenge folk rundt meg føler at jeg kan bidra, så vil jeg gjerne bidra. Jeg, som trener, så det jo liksom helt suverent å være det. Det på feltet, det kulest å være. Så det håper jeg kan gjøre i mange, mange år til. Om det blir i Røa utlivet, det tviler jeg på, men at jeg skal være trener, det ingen tvil. Tusen takk og god til hjem til Oslo. Takk for det.